In the hood. Vegard, vi tapte, men det var en ålreit kamp likevel, synes jeg da. Ja, til tider så var det greit. Det er tidlig med kamp, så det, vi kjente det, men jeg synes det var til tider det var bra spill, både defensivt og offensivt. Men jeg filmet jo kampen, og jeg fikk i hvert fall opptak av et fantastisk mål som du skårte. Fortell litt om det. Nei, jeg husker ikke så mye egentlig. Jeg bare får den ut, og så brenner jeg til, og så går den inn. Lignet litt på det målet Barcelona som du skårte her om dagen. Er du inspirert av Barcelona? Veldig inspirert av Barcelona, så det var nesten helt likt. Bra, da er vi i gang da. Da er vi i gang.